Hei på deg fra vakre Sri Lanka. Du, jeg fikk så lyst til å lage en video til deg og dele litt tanker. Du, akkurat nå så jeg hjemløs. Det ser fantastisk ut her. Jeg bor i en venninnes hus som jeg har tilgang til. Det er en gal hund som flyr ut i hagen. Det er en vaktmester her, og så jeg her alene. Og det helt nydelig. Jeg kan gjøre hva jeg vil, omtrent. Og så har jeg noen andre venner jeg kan bo hos, og det fantastisk å ha den muligheten. Men jeg virkelig hjemløs, og jeg kjenner meg hjemløs. Jeg har ikke min hellige lille hule, det som jeg underviser at alle skal ha. Ok, så jeg en fake da, når jeg underviser at alle skal ha det. Nei, det en tid for alt under himmelen. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal bo. Jeg ikke sikker på om jeg skal bo ved denne elva her. Når jeg kommer hit, så synes jeg det helt fantastisk. Men her ikke så mange venner. Jeg har faktisk ingen venner. Så her føler jeg meg litt ensom. Inne i Colombo så det fantastisk. Når jeg kommer dit, jeg har masse venner. Det masse deilige steder å være. Og så blir jeg litt rastløs etter en stund. Og så kommer jeg ned til syd hos en annen veldig skjønn venninne, og vi har det jo helt fantastisk sammen, virkelig. Vi har helt samme interessene, og vi har det kjempehyggelig. Men så har jeg et eller annet i meg som ikke vet hvor jeg skal lande. Og så vet jeg med 100% sikkerhet at når det stedet kommer, så vet jeg det også. Sånn har det vært i hele mitt liv. Nå jeg snart 60 år, så det tviler jeg veldig sterkt på at blir borte. Men intensjonen med denne videoen her egentlig til deg litt også å tørre å gå inn og kjenne på litt uvisshet, ikke vite helt, og tørre å hvile i det. Og jeg skal være den første til å rekke opp hånda og si jeg ikke alltid like flink til det. Det går i bølger, og så sier jeg til meg selv, og så vet jeg egentlig dypt inne i min sjel at Nina, dette her kommer til, altså det kommer helt klart til å bli riktig uansett hvor du havner. Hvor lang tid det tar, det kan jeg ikke ane noe som helst om. Kanskje jeg ikke skal ha noe sted her nede før til høsten, for eksempel. Kanskje jeg ikke det her jeg skal lande i det hele tatt. Men jeg vet at når jeg vet, så vet jeg det så veldig sterkt. Det intuisjonen min, og intuisjonen min har jeg en sterk, sterk connection med. Og jeg håper at du også kan bli... ikke bare lytte til intuisjonen, for den vet jeg at du har. Alle mennesker som født har en sterk intuisjon. Mange har sluttet å lytte til den. Mange lytter til den, og så gjør de ikke det de innerst inne vet. Så min intensjon med denne videoen her også å gi deg en liten push bak. Jeg ser sikkert super suksessfull ut, så jeg på Nakholmen, og så jeg på Vestlandet, og så jeg på Sri Lanka, og alt vakkert og flott, og det farverikt, og tjo og hei, og her Nina. Men inni meg så har jeg like mye usikkerhet, jeg har like mye tvil som kommer på besøk, og alle de tingene der som alle andre mennesker har. Jeg absolutt ikke opplyst i det hele tatt. Men jeg tør å kjenne på det, jeg tør å være i rastløsheten, og jeg tør å virkelig kjenne at det gjør litt vondt av og til. Og jeg skal ikke si at jeg ikke har lyst til å stikke, for fy fader, det har jeg vel lyst til. Men jeg gjør det ikke. Så til deg. Hvis du kjenner noe rastløshet, hvis du kjenner noe uro, hvis du ikke vet helt hvor du skal være, tør å være i den uvissheten litt. Tør å kjenne på det, den lille smerten det å ikke vite. Fordi en del av oss vil så gjerne vite, vi vil så gjerne ha alt line opp med en gang. For det kommer, når du lærer deg å lytte mer og mer, så kommer det helt sikkert til deg, og du vil vite det med 100% sikkerhet, hvis du også har tørt å kjenne på de følelsene du ikke er så glad i. For de kommer på besøk alle sammen. Og vi må bare si hei. Hei, der er du. Så gleder jeg meg selvfølgelig til å lage mitt neste hjem. Jeg har jo et hjem i Norge på en sommerøy. Eller på Nakholmen. Men jeg trenger å ha et vintersted. Det ikke sted å være hele vinteren hvert år. Så jeg trenger å ha et annet sted. Hvor det blir, det vet jeg ikke. Jeg tror det på Sri Lanka, men plutselig så kan min skjebnens vei være litt uironisk og plassere meg helt et sted hvor jeg ikke tror jeg skal være. Eller trodde i dag jeg skulle være. Når jeg flytta ned til Sri Lanka, så var det fordi jeg traff en munk på en flyplass, et stoppover fra USA, på et kurs. Et år etterpå så bodde jeg her. Det hadde vel jeg aldri tenkt på før. Jeg traff han i 2008, og 2009 så flytta jeg ned hit. Og før
Jeg traff han da, den januaren, når jeg var på kurs med Caroline Miss borte I Chicago. Så hadde jeg vel ingen idé I hele verden om at jeg skulle ende opp på Sri Lanka og bruke 10 år av mitt liv der. Og hvor mange år det blir, det vet jeg heller ikke. Og hvor neste stopp blir, hvor min neste sacred space blir, det vet jeg heller ikke. Men en ting vet jeg, og det at når det kommer, så kjenner jeg det. Jeg kjenner det I magen, jeg kjenner det I hjertet. Og det vet jeg også at du gjør, hvis du bare tillater å kjenne på det. Jeg vet det litt sånn masse rare skygger og sånn på denne videoen, men så får det heller være. Jeg prøvde å gå litt lenger fremover, og da ble ansiktet mitt så mørkt. Så sånn må det være. Ønsker deg en fantastisk dag. Stopp. Vær I stillhet. Skru av alle disse her sosiale mediene, selv om det jo gjennom der jeg og nettet jeg inspirerer deg, men vi kan skru det av. Og tillat å være. Og tillat å ikke vite. Det også viktig. Akkurat som et frø, nå vi I tresesongen, og akkurat som et frø, hvis du planter det I jorda, så det ganske mørkt der ganske lenge før det vokser opp, og så plopper det opp, og så det en liten plante som oppe I lyset. Sånn det I livene våre også. Hele tiden nå. Alt går I bølger, så vi oppe I lyset, så vet vi alt, og alt bra, og så det ned og opp, natt og dag, sommer, vår, vinter, høst. Alt det ligger som en rytme gjennom livet vårt, gjennom naturen. Vi en del av naturen. Naturen en del av oss. Takk for at du lyttet på hele videoen her. Thank you.